Lova 8.1, utbyttelova, og det er altså spørsmål her om et selskap som da har to aksjonærer, Oline og Thorvald, og så er det oppgitt en del totale eiendeler. Det er oppgitt også FoU på 5 millioner, totale eiendeler på 20,5, og egenkapitalen består av innskudd til egenkapital. Det kan være greit å ha med seg. Skal vi da. Innskudd, altså det er egentlig aksjekapital da. Ja, er det det? Ja. Nei, ja, det står aksjekapital, ja. 5 mil, overkurs, 1,5 mil. Opptjent egenkapital består av fond for vurderingsforskjeller, FFV, på 6,5. Og annen egenkapital på 3 millioner. Hva slags egenkapitalandel har de da? Hvis vi summerer her, så får vi 5, 6,5, 13, 16 millioner av totalt 27,5, så det er en ganske solid bedrift egentlig. Så står det, avsetning for forpliktelser utgjør 2,5, langsiktig gjeld 3 millioner, og dermed utgjør kortsiktig gjeld 6 millioner. Altså hvis du tar med forpliktelser 2,5, langsiktig gjeld 3, og den siste kortsiktig gjeld 6, så får du være sikker da til sammen 27,5 her. 9 pluss 2, ja det stemmer. 11, ja, 27,5. Det er liksom en del gjeldsiden, gjeld- og egenkapitalsiden i balansen. Du kan rette delspørsmålet, forutsett selskapet har god egenkapital og likviditet, uansett hvor stor utbytte som deles ut. Da hjelper man dere med det. Styret bør beregne maksimalt utbytte for 2013, og hvordan egenkapital og gjeld i balansen kredittside skal presenteres dersom dette gjennomføres. Ok, da har vi to forhold her. Det er, vi har den kompliserte måten å beregne utbytte på, gitt i lova. Selskapet kan bare dele ut utbytte så langt det etter utdelingen har tilbake netto eiendeler som gir dekning for selskapets aksjekapital og øvrig bundet egenkapital. Altså eiendeler minus gjeld er netto eiendeler. De skal være like stor som aksjekapital og fond for vurderingsforskjeller. Skal vi se, nå har vi ikke tatt opp løsningflaget en gang da, men hvis vi går på det, så ser vi det her. Ser vi det her? Skal vi se, på den kompliserte måten. Jeg burde gjort før da, men sånn er det. Dette er lovens måte å gjøre det på, og som er litt komplisert. Totale eiendeler minus gjeld, nette eiendeler, minus aksjekapital og fond, aksjekapital og bundet fond, teknisk utbyttelag, 4,5. Den enkle varianten, hva er det? Jo, det er lik annen egenkapital pluss overkurs, frie fond. Enkle måten å finne ut på er 4,5 millioner. Lovens bokstav sier det som står der. Den enkle varianten er å ta overkurs pluss annen egenkapital. Det var et enkelt spørsmål. Og mange hadde nok det også rett da, får vi håpe. Skal vi se. Men så står det. Du oppdager at Thorvald har hatt et langt... Ja, hvordan vil balansen se ut da? Ja, balansen vil se ut at vi får en ny post som heter utbytte her. Sant? På 4,5 millioner. Og så går den minus 1,5, finansiert gjennom minus 1,5 og minus 3. Så da blir overkurs 0 og annen kapital 0. Og erstattet med et utbytte på 4,5 i stedet. Men så oppdager du altså at Thorvald har fått et langsiktig lån fra selskapet på 1,5 millioner. Han oppgir at 0,8 av utbytte vil brukes til å nedbetale lånet. Og i tillegg da, så er jo Kari som daglig leder, hun har akseptert et tilbud om å kjøpe aksjer i Vestviken i januar for 1 million, og hun har ikke likviditet til å kjøpe, så styret har gitt henne lån til å kjøpe disse aksjene. Ok, så vi har ett lån per nyttårsaften,
og ett lån som begås like etterpå. Hva sier lov om det da? Jo, i beløpet som kan deles ut, skal det gjøres fradrag for kredit og sikkerhetsstillelse før balansdagen, som etter disse bestemmelser skal ligge innenfor rammer av de midler selskapet kan dele ut som utbytte. Altså, kredit før balansdagen, som etter disse bestemmelser skal ligge innenfor rammer av de midler selskapet kan dele ut som utbytte. Det skal likevel ikke gjøres fradrag for kredit og sikkerhetsstillelse som er tilbakebetalt eller avviklet før beslutningstidspunktet, eller kredit til en aksjeeier i den grad krediten avvikles ved en avregning i utbytte. Det vil si at for han Thorvald, så må vi trekke fra mye hva han hadde. Var det 2,5 millioner? I lån. Han Thorvald hadde et lån på 1,5 millioner, ja, 1,5. Altså, vi må trekke fra han Thorvald. Han har et lån på 1,5 mil, men han vil bruke 800 000 av utbytte til å nedbetale lånet. Det vil si at da må vi trekke fra 0,7 på han. Men så står det også det var noe med beslutningsmål. Det skal likevel ikke gjøres fra for kredit som er tilbakevalgt, eller ja. Ja, men det står altså før balansdagen som etter disse forhold, og så står det her kommer det, ja. Ved beregning etter første ledd skal det gjøres fradrag for andre disposisjoner etter balansdagen, som etter loven skal ligge innenfor rammer av de midlene som selskapet kan benytte til utdeling av utbytte. Og der kommer hun, hva heter hun andre? Hun heter Kari. Der kommer da lånet til Kari inn. Det skal også trekkes fra, selv om det lånet er innvilget etter balansdagen. For det skal også gjøre fradrag for disposisjoner etter balansdagen. Og da vil det si at du må trekke fra 1,7 fra den 4,5, og da er du oppe i 2,8. Eller ned i 2,8, da, riktig nok. Ned i 2,8. Ok. Var det da flere spørsmål der? Skal vi se. Ja, i 2014 så opplever selskapet et vesentlig fall i markedet for deres produkter, ja, nærmest et krakk. Det medfører at selskapet i starten av mars får likviditetskrise og er vanskelig for å betale ut lønn til de ansatte. Styres møtes 20. mars og vedtar et årsresultat for å vedta årsresultatet herunder utbytte. Styret ber deg vurdere om det er riktig å ta hensyn til nye opplysninger ved vurdering av maks utbytte. Viser relevante bestemmelser. Ja, og der er jo aktuelle paragrafen, sant? Det står, ja, nedenfor her, beslutning og utbytte. Det er dette med likviditet, da. Altså, punkt 4 her. Selskapet kan bare dele ut utbytte så langt etter utdelingen har en forsvarlig egenkapital og likviditet. Og hvis det er sånn at selskapet bare så vidt klarer å utbetale lønn, så har ikke det likviditet å betale ut utbytte. Det var ikke så mye mer å si om det, men tidligere så hentet det bare at du må ta en soliditet, men nå står det likviditet og utbytte. Må være tilfredsstilt for at dette her skal gå ihop. Så det gjør at det kan ikke deles noe utbytte. Så enkelt er det. Så brutalt er det, men brutalt vil si det er jo fornuftig. Ja, ja. Da har vi vært igjennom den loven. Altså, jeg tror egentlig at altså, det var innmari bra at de kom med den oppgaven der i fjor, da, for det var jo på en måte da var akkurat disse nye utbyttereglene kommet, men samtidig så har de jo nå brukt opp mye av muligheten til å bruke det. Kan det hende at det kommer også noe nytt? Men det har jo på en måte brukt opp en del av ordlyden i paragrafen, da, men på egentlig en ganske god oppgave, og en ganske oversiktlig oppgave, så, hvor du får fram alle bestemmelsene i en ny lov. Sånn, dette med kredit, og ikke bare kredit per balansdagen, men også kredit som er innvilget frem til utdeling av utbytte.
Og det som spesielt med nye lovteksten jo at de trekker inn også dette med likviditet. Likviditet. Ja. Men oppgaven var ikke ferdig med det, så, for det kommer også her nå. Her kommer det nok en gang, noe sant? Og det jeg har litt sans for det, altså på en måte at du skal gjøre rede for beregning av effekten av to korrigeringer. En kundefordring på 1 million må anses tapt. Det oppstod et salg i desember, men basert på at kreditfordring var for dårlig, fordringen verdiløs. Ja. Hva utgangspunktet der? Og det står også her at du skal hensette av skatt når det ikke står noe annet. Vis hvilken effekt opplysningen har på annen kapital. Kundefordring, 1 million. Det her må ikke klare. Den skal ned i null, brutalt nok. Den skal ned i null, sant? Det her er fra før. Den skal ned i null. Det må vi gjøre med å kreditere der. Og motposten er tap på fordring. Hva slags tap? Jo, avsetning. Avsetning for tap. 1 million. Resultatet går ned med 1 million. Skatten må da krediteres på en måte med 280.000. Men hva slags skatt er det? Er det betalbar USA skatt? Får vi fradrag for dette skattemessig? Nei. Det kan man si med en gang. Dette er USA skatt. Og da har vi her en konto som heter endring USA skatt, og det blir 280 der. Ok. Nå får vi fradrag for denne skatten da. Jo, når fordringen konstateres tapt, og det vet jo dere hvor lang tid det tar, hvis du etter to purringer og sånn fortsatt ikke har fått pengene, er det noe sånt? I skatterett, ja. Ikke i kurset her. Ja, det er i skatterett. Ja, dere tror ikke får noen oppgave om det i faget her. Men dere skal vite at det på en måte det er realisasjonsprinsippet som gjelder. Men jeg tror ikke dere får oppgave om det her, altså. Ja. Dere har jo MVA og Åsøy-skatterett, sant? Og det er MVA-en er vel så viktig som skatten her, på en måte. Nemlig at du får tilbake MVA-en. Ok. Og så var en andre. Det står at vi utløper selskapet leier lokaler. I disse lokalene i sommeren 2013 satt inn skillevegger og andre faste installasjoner på 250.000. Ved utløpet av leieperioden om 110 år vil dette bli gårdeierens uten at leietageren får kompensasjon. Selskapet har kostnadsførte utgifter. Ok, skal vi da bare redegjøre for hva som er gjort på forhånd her? Vi har altså vært i banken og betalt ut 250 og kalt det kostnadsført opppussing. Kostnadsført opppussing for eksempel. Med 2-3 PA, opppussing. Ja, med 250. Men så er jo poenget at vi har jo definert den og den. Hva er spørsmålet? Nei. Altså, så er poenget det at den opppussingen har en definert levetid. På 10 år, den var i 10 år, da blir det jo feil å kostnadsføre alt i år. Vi må bruke avskrivning for å kostnadsføre dette over levetiden. Og det vi gjør da er på en måte balanseførte opplysningskostnader. Kostnader på 250. Så det vi gjør da er altså at vi kan ta A er kostnadsføringen. Og B er balanseføring av det som er kostnadsført.
Og hva må vi gjøre med en balanse når vi skal fordele over 10 år? Hva må vi gjøre da? Avskrive over 10 år. Ok, da kan vi kalle en konto for et AK, akkumulert avskrivning av balanseførte opppussingskostnader. Balanseførte opppussingskostnader. Hvor mye skal vi avskrive med? Hvor mye skal vi avskrive med? Vi har en konto her som heter avskrivning. Ja, liten felle der. 25 er ett år. Vi gjorde det her i juli. Halvparten av 25. 12,5 og 12,5 her. Skatteeffekten av det, ja, den er enkel. Det har hjulpet med oss. Forutsett lik skattemessig regnskapsmessig periodisering. Hva vil det si? Jo, det vil si at det her påvirker betalbar skatt. %28 av 3,5 blir det? 3,5, ja. 28% av det der påvirkes av betalbar skatt, og det er alltid motsatt av korreksjonen, sant? Det gjør at skattekostnaden går ned med 3,5, og den betalbare skatten går ned med 3,5 her. Ja, men da er det bare å sette seg ned og regne, da. Da er det bare å sette seg ned og regne her, og så ser dere hva blir summen av de korreksjonene vi har gjort til nå. Ja, men da har jeg noe å sette regneark her i, så jeg kan ta det for dere. Hvis dere ser bort fra det som står her fra før. Oi. Skal vi se hvilke korreksjoner jeg har gjort nå. Tavla. Først 1000. 12,5 i pluss. Sånn. Og så går jeg ned på skatten. 3,5 i minus. Ja, så fin måte å gjøre det på. Så tar vi, ser vi liksom hvordan det er. Minus 280. Det som er viktig her, det er jo på en måte å se at den her er ført fra før. Den er ført fra før, så den skal ikke være med i våre korreksjoner. Jeg bare tok den med for å markere, gå tatt den bort da, for å markere at dette er gjort før vi kommer inn. Og så har vi 250 i minus da. Skal vi se om dette stemmer. 479 pluss. Stemmer det? Nei. Ja, den stod fra før, så det er ikke der det ligger, men det er 280 i skatt da. Ja, det var derfra, ja. Ja, jo. 1000, 280, ja. 12. Men, jo, men jeg har glemt å hensynta skatten av den kostnadsføringen. Den har ikke tatt. Nei, den... Sant? Når det gjelder kostnadsføringen, så går jo resultatet... forbedre resultatet på vi balanseføre kostnadsføringen her, så det skal også en korreksjon inn her på skatten på 70, blir ikke det? Der skal, ja, men skal vi se.
Og hva får de da? Merkelig, skal vi se. Det her er jo ikke vanskelig. Ja, nå tok jeg den, ja, jeg må også kostnadsføre 70 her på av de 250 der. Men det gjør jo at endring utsatt skatt. Nei, det påvirker selvsagt betalbar skatt. Jeg trodde det her skulle være, skal vi se. Skillevega, 250 000, ja. Resultat for skatt øker med på grunnlag av, av det her med 250 og hvor avskrivningen der, ja, 335 og utsatt skatt det 27, ja, nå ser jeg. Jeg har brukt 28%. Ja, hvis de nå tar hensyn til 70 der da i skatt som påvirker betalbar skatt der, for at vi har jo kostnadsført, og hvis de hensyn tar dem, så får de, var det pluss 70? Ja. 549, og så har læreboka her si 556, og det er fordi at de har brukt 28% skatt i stedet for 27% skatt. Men jeg må også selvsagt huske å ta, jeg glemte å ta skatteeffekten av den balanseføringen her på 250, den må jeg også ta på 70, og da får jeg en sum på 549, og boka har 556-625, og differansen skyldes 1% forskjell i skatt. Ja, det finner dere ut av. Ok, siste oppgave er en 2-timers konsernoppgave. Grunnen til at den er 2 timer, det er at det er mye teorispørsmål her. Det starter med oppkjøp åpningsbalanse. Den er ganske ukomplisert, egentlig. Det står at det er identifisert brutto merverdier på 2,2 millioner i anleggsmiddel. Merverdi knyttet til varelager på 200, og gjenværende levetid og sånn, og så resten i goodwill. Men så står det først spørsmål om et teorispørsmål da, før vi gyver løs på den. Det er nemlig at ledelsen i mor er usikker på hva som menes med kontroll. Skriver et kort notat omkring, på omkring en side, der du redegjør litt for dette med kontroll da. Når det gjelder henvisning til NRS her, så bør man jo kanskje ta med en NRS nummer 17, som er den vi har vært så vidt innom. Virksomhetskjøp og konsernregnskap. Og litt, altså problem, det, og der står det, hvis dere da blader på den, så står det om kontrollbegrepet i, på side 1300 akkurat. Altså hvis dere står fast i noe, så tenk liksom, har vi en NRS, spesielt hvis det kommer teorispørsmål, så må dere sjekke, har vi en NRS om dette forholdet? Og der har vi vært innom den NRS'en her. Som går på konsernregnskap, og der står dette kontrollbegrepet kontrollert. Altså, forventes ikke så mye, altså, det må jeg bare si. Men det som er viktigere er jo på en måte at den 50%, altså, du kan jo også, selv om du har under 50%, så kan du jo på grunn av spredt eierskap og sånn, likevel oppnå en kontroll over selskapet. Så det går litt på diskusjoner rundt det, og nærmere detaljer står da i den NRS som nevnt på side 1300. Sant? Du kan ha makt over mer enn halvparten av stemmeretten gjennom avtalen med andre investorer, makt å styre selskapet og si litt rundt dette egentlig. Ok. Merverdianalyse på oppkjøpspunktet, den er ganske kurant egentlig. Den er uproblematisk, sånn som jeg opplever den. Dette har ikke gjort før, det er 2 merverdier. Anleggsmiddelskatt, anleggsmiddel og varelager, så må du trekke fra skatt på det. Her er det fortsatt, her er også 27% faktisk brukt da. Det står en plass i oppgaven, regner jeg med, at det skal brukes 27%. Og da står det også at det skal kun beregnes goodwill på majoritet her, gjør det ikke det? Goodwill skal kun tilordnes majoriteten, ja.
Ja. Ja. Dele på 0,6 og gange opp med 0,4, så får du den andre 40%. Her er det ingen komplikasjoner, som, altså det er ingen kostnader her som forklarer på en måte kjøpesummen. Det er en ren kjøpesum, det ligger ikke noen spesielle kostnader som kjøper har hatt, som majoriteten ikke vil ha, for å si det sånn. Hvis for eksempel kjøper har hatt spesielle kostnader her, som i forbindelse med oppkjøp og sånn, så er jo det noe minoriteten ikke har noe verdi i, eller liksom, det tilligger ikke han, og da måtte du jo trukke ut sånne ting. Hvis det her, her var det også da ikke noe utbytte, per, det står ingenting om, det står bare gjeld, sant? Det står ingen utbytte, og hvis det hadde vært utbytte her, så måtte du da eventuelt ha plusset på det her oppe, andre utbytte. Ok, så stilles det videre spørsmål om at antatt merverdien på 2,2 er knyttet til ikke balanseført forskning og utvikling, FoU. Ledelsen i Mor er usikker på den regnskapsmessige behandlingen. Skriv et notat hvor du gjør rede for hvordan man skal behandle FoU i forbindelse med virksomhetssammenslutninger. Begrens til maksimalt én side. Ja, og da er det jo, altså poenget her er at dette, for konsernet, så er jo dette en kjøpt goodwill. Altså ellers når det gjelder balanseføring eller ikke, så gjelder jo det egen, altså der du har valgmulighet når det gjelder balanseføring av goodwill, det er jo egenutviklet goodwill, hvor du på en måte har kostnad på goodwillen selv, og velger om du skal balanseføre eller ikke, men det her er jo en kjøpt goodwill som du har betalt. Så det er klart at her nå så vil jo dette være snakk om da balanseføring. Du kan ikke velge balanseføring, du skal følge balanseføring, for det er en kjøpt goodwill. Og så kommer du da inn på hvorfor drøfte, altså hvordan man skal behandle goodwill. Det er jo, og da har du jo det at det har en vareverdi, og som det blir feil å kostnadsføre nå, det må fordeles over levetiden. Og her kan man jo trekke inn den NRS19, som heter da, altså immaterielle eiendeler, som vi også har vært så vidt innom. Og så poenget er jo at det blir riktigere, altså den kjøpt goodwill, den må balanseføres, og avskrivning gir en riktigere resultatfordeling enn å kostnadsføre. Det var det som er å si om det. Det som er viktig på sånne oppgaver, hvis dere får teorioppgaver, 1. Hva sier lova? 2. Hva sier regnskapsskikk, god regnskapsskikk, og så diskutere rundt det. Og det er innmari stor forskjell på å være helt blank og ha litt rann. Altså, så skriv noe, for å si det sånn. Og så tenk hele tiden når du skal diskutere, så tenk også i forhold til om de grunnleggende prinsippene i regnskapsloven er oppfylt eller ikke. Sånn? De grunnleggende prinsippene, det er jo sånn som periodiseringsprinsippet. Og du periodiserer en kostnad i forhold til periodisering og sammenstillingsprinsippet. Det er klart at også, da ser du ikke bare sånne små ting kan gjøre at du kan skrive en par linjer. Sammenstilling, på en måte, hva er hensikten? Hva er hensikten med sammenstilling i forhold til FoU? Jo, du kan si, har du gjort et eller annet bra på FoU, så vil jo inntekten komme sånn utover i tid. Og da bør du jo prøve å periodisere de kostnadene du har hatt med å bygge opp den FoU-en, og prøve å periodisere den samtidig med inntektene. Altså avskrive over samme perioden. Så det er både periodisering og sammenstillingsprinsippet kan brukes her som teoretisk, på grunnlag i en teoretisk diskusjon. Spesielt sammenstillingsprinsippet. Og det er jo det som er hensikten med FoU. Det er jo på en måte at du har inntekter på FoU-en, og da bør kostnaden til FoU-en komme i samme periode som inntekter for å matche. Dette står det også om i den NRS-en. Så dere finner informasjon om det der. Ja, og så var det da konsernregnskap for 2014. Og det, nå har jeg ikke laget en sånn ekstra, jeg bruker ofte gjøre, men ikke gjort det her, knyttet til løsninger. Men det kan dere eventuelt gjøre selv, da, lage en sånn, jo, den resultatfordelingen, den er med her forresten. Resultatfordelingen er med i løsningen.
Men i hvert fall, la oss ta case først. Varene som var knyttet til en merverdi på oppkjøpstidspunktet er solgt i løpet av 2014. Antatt mor selv får 3 millioner kroner til datter i 2014. Disse varene er anskaffet for 2 millioner. 50% av varene er videresolgt ut av konsernet, mens de øvrige ligger igjen. Altså, hva har vi her? Skal vi tegne vår kjære firkant med konsernet, hvor vi har mor og datter. Mor har kjøpt varer, selv varer for 2-3 millioner hit. Varene er kjøpt inn av mor for 2 mil, det vil si har en ganske bra fortjeneste. 2 mil på 1 mil. Men problemet er at altså en fortjeneste, eller en bruttofortjeneste, BFO, på 1 mil. Problemet er at bare halvparten av varene er solgt ut. Hvis vi tenker, ja, hvor mye er da realisert fortjeneste for konsernet på disse varene? 500, vi må korrigere for 500. Ok, da har vi dem, dette er jo standard vært gjennom mange ganger før, og da ser dere denne resultatfordelingen her. Nederst her, resultatandeler. Jeg er vant med å ta dette, altså USA skatt på linja under for hverandre, men her er det tatt samlet. Det varelagret som var tatt opp i forbindelse med oppkjøpet, det er jo solgt ut i sin helhet. Så har vi merverdi på avskrivning på merverdien på 220 000. Og så har vi også da det er korreksjonen på nedstrømsalget, ja. Og så har vi den oppløsningen av merverdien for minst å oppkjøpe her da. Der den 500 000 er korrigert der. Vi må trekke ut for det at konsernet har hatt en gevinst med 500 000 mindre enn den som vises i regnskapet til mor på 1 million. Gevinst på 1 million er for konsernet, i og med at det ikke er realisert ut, kun en halv million. Det må korrigeres ned. Og da får vi en resultat på den måten der, og så får vi en balanse som viser der oppe. Men her skulle også da vises resultatregnskap og balanse. Det kan gjøres på andre måter, ikke noe komplisert der, det er tre element som korrigeres opp da. Ja, skal vi se, hvor er du? Der? Ja, kostnader, ja, det er, ja, det er den 500, den, og pluss 200, og den, du har realisert varekjøpet ved oppkjøpstidspunktet. Ja, nei, du har også 200, den, for det var reserven på, altså merverdien på oppkjøp, som var realisert i år, sto det. Ok? Skal bare ta en liten sak til. Hva skjer med de 500 du holdt igjen her? Altså her nå har du holdt igjen 500. Enig? Hva gjør du med de 500? Hvis resten av varene selges ut i 2014, hva gjør du med de 500 der? De inntektsfører du mot egenkapitalen. Vi skal ta inntektsføringen etterpå neste gang. Vi skal lage et notat til dere, så vi skal få en presis forklaring på det neste, nemlig neste spørsmål. I 2014 så tar du pluss 500 i konsernresultat. Konsernresultat av den du holdt tilbake i fjor. Er du ikke med på den? Da oppløser du den mot annen inkapital. Føringen skal vi ta etterpå. Er du ikke med på den? At den tar vi til inntekt når resten av varene er solgt ut, så tar vi den til inntekt også i konsernet. Er du ikke enig? Så står det i neste spørsmål her, i oppgave, siste spørsmålet, så står det at selskapet året etterpå har
Den mor har selt varer til det for 4 millioner. Ja, vi får se på stortrommet her, for å få det godt synlig. Oi. Mor har solgt varer for 4 mil, og varene er anskaffet for 1,4. Kjempegreier det, mann. 2,6 har de tjent på seg varene her. Altså, fortjeneste på 2,6. Men så står det, det er good news, for å si det sånn. The bad news, det er at det er bare 20% av varene som er solgt ut av konsernet. Kun 20% av varene er solgt ut av konsernet. Og resten ligger i varelagret her. Hvor mye må vi da holde tilbake av den gevinsten? Altså, konsernresultat. Hvor mye må vi holde tilbake? Gevinsten er på 2,6. Vi må holde tilbake 2,6 ganger 0,8. 2080. Er 2080 lavere enn i mors regnskap? Det vil si at effekten, resultateffekten, vi skal bare ta første del her nå, resultateffekten i 2014, det er at vi må korrigere ned resultatet med 2080, samtidig, altså er 2080 lavere, samtidig som vi kan plusse på den gevinsten som vi holdt tilbake i fjor, så effekten, nettoeffekten, er 1580. 1580, ja. Altså, jeg bare tar det spillet her. Vi holdt tilbake 500 fra i fjor, som vi får lov til å ta i inntekt i år. Det øker resultatet i år med 500. Nå får vi lov til å ta den gevinsten, for de har solgt ut. Men så må vi holde tilbake 80% i år, det tilsvarer 2080. Så summa summarum, så må vi korrigere resultatet med 1580. Forverre resultatet med 1580. Jeg tror, hadde dere bare kommet med noe sånn, og bare tatt det også verbalt, så kunne dere ha fått poeng på dette her. Den komplette løsningen skal ikke få på torsdagen, og jeg skal ta og vise alle føringene som hvordan det her korrigeres opp og hvordan det gjøres. Men poenget er jo at anskaffelseskost for varene her, for de 80% av varene som ligger igjen, det er jo bare 80% av 1,4, mens i selskapsregnskapet til det så ligger det jo 80% av 4 millioner. Så det er jo motposten her da. Ja, da har vi en program også for 2014, eller på å si. Da har vi også program for torsdagen. Da bør dere ha med hjelpemiddel, tillatt hjelpemiddel til eksamen i IAS, i EFRS. Altså, egentlig, nå har jeg noen andre småtter jeg skal også snakke om da, på torsdagen. Men vi skal gå gjennom EFRS. Ta ut da notat, jeg kommer til å legge ut en haug med notater i morgen formiddag, tenker jeg, under forelesningsnotater, IFRS, det kommer til å være merket IFRS, jeg tror det er 7 stykker. Og så må dere ta utskrift av hjelpemidlet, så dere kan sitte og notere inn i det på torsdagen. Et hjelpemiddelhefte. Ok? Da takker vi for i dag.